siste utfordring i dag. Vi skal spise dette til å få til kattemat. 1, 2, Nei, men stopp! Æsj, hva er det inne egentlig? Skal vi åpne den og se? Den var hard. En kniv. Ta så den. Bare ta den. Æsj, jeg mistet den ketchupen. Hva er den maten laget da? Shit, nei, ikke gjør det, du vil ikke se det. Det er masse hull. Altså, det er noe som bor der. Vi tar den minste biten. Det er noe brunt inni. Nei, men det er ikke liten bit. Så liten er han da. Vi tar bare det legger det. Nei, vi legger det ikke. Vi legger det ikke. Vi legger det ut på YouTube, selvfølgelig. Ok. Nei, det legger det. Du tok jo så liten. Den lille da. Jeg gjør det også. 1, 2, 3. Æsj. Nei, du har ikke æsj. Jeg spiser den, tror jeg. Og der kom på seg. Var det så ille? Nei, det var ikke det. Hva vil du ha den? Ok. Ja, jeg tar den svære biten. Nam, sier jeg bare. Det anbefaler jeg, og det er tapper til katter. Og det burde vært til mennesker også. Spiste du den? Ja. Se da. Ja, ha det! Nei, vent litt. Siste utfordring for i dag. Ha det! Nei, vent, en til. Det er en til. Hvor da? Dere kan bestemme. Nei, det er den siste utfordringen. Eller vi kan ta en bit til. Av slimet. Ja, av slimet. Bare ta en finger. Det er så sikte. Se. Du ser kanskje slimet. 1, 2, 3. Det var godt. Ja. Det var godt. Ha det, siste utfordring for i dag. Ha det! Ha det. Vent.